no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die. A dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all. The only one. I hope someday you will join us and the world will be as Tusen takk til Morten Munch-Olsen, som dere skal få høre litt senere, og Susanne Sabo for fantastisk åpning. Velkommen til samvirkefrokosten. Mitt navn er Øystein Lyngeseth. Jeg er styrelærer i Samvirkene, som er interesseorganisasjonen for samvirkene i Norge. Samvirkene har en 150-årig historie, og vel så det, i Norge. Den er velfungerende og har hatt enormt stor vekst, framvekst i alle disse årene, og faktisk også fortsatt er vital og har vekst, og er kanskje mer aktuell enn noen gang. I dag så har samvirkene 2,8 millioner medeiere, eller medlemmer. Vi er 94 000 ansatte samlet, og vi omsetter for over 250 milliarder norske kroner. Det er en stor samlet virksomhet, en stor del av det norske næringslivet. Disse selskapene er små, men noen av de er også store. Disse selskapene topper omdømmemålingene som blir gjort i Norge. Vi kan nevne både Tine, vi kan nevne Gjensidige, Coop, Felleskjøpet. Så iblant de statseide selskapene så topper gjerne samvirkeforetakene omdømmeundersøkelsene i Norge. Det er det ulike årsaker til. Men det som jeg i alle fall vet er at medlemmerne og kunderne, de forbinder samvirkene med egentlig sterke foretak som de gjerne er involvert i, og som er faktisk veldig motstandsdyktige og i dårlige tider. Det forbindes med varige virksomheter, med trygge arbeidsplasser og med mye kunnskap og kompetanse. For nordmenn så er faktisk eierskap veldig viktig.
De opptatt av at vi har kontroll på egne foretak, og de synes det viktig, ikke minst for å utvikle norsk næringsliv, norsk kompetanse, men for oss, og blant annet for Coop, så de veldig opptatt av det for å utvikle sine lokale samfunn. Samvirket kan ikke kjøpes opp. Det går an å gjøre konstruksjoner, men det kan heller ikke bare løses opp helt uten videre og gå tilbake igjen til eierne. Dette er langsiktige selskap som har et langsiktig formål å levere nytte tilbake igjen til medeierne. Blant annet så viser case-studier også, som ble gjort av FNs forskningsinstitutt, at samvirkeforetak, særlig innenfor finansverden, gjorde det bedre enn andre foretak når finanskrisen var et faktum for en del år tilbake. Da økte man også antall ansatte i den perioden i finanssamvirker. Og hvorfor skjer nå så det? Jo, det er kanskje også fordi at disse selskapene, de er langsiktige, de har en langsiktig kapital, de har mye og er ofte sterkt kapitaliserte, og de har da evne til å vise omstilling og egentlig tenke langsiktig også i krisetider. Og vi står egentlig i en litt krisetid nå, og jeg tror kanskje vi vil kunne se mye de samme sammenhengene i den fasen som er nå. Er du interessert i samvirke, så oppfordrer jeg også at du hører på Polypodden. Toppledere møter toppolitikere. Der får du høre topplederne i norske samvirkeforetak møter toppolitikere til gode debatter. Flere samvirke opplever nå, de store selskap, og de opplever tiltagende krysspress, og står ofte et krysspress mellom det å være konkurransedyktig, de lever i ekstremt konkurranseutsatte markeder, ofte tiltagende konkurranse, og internasjonal konkurranse, global konkurranse, store aktører. Det er et næringsliv også i endring ved at det er nye aktører, det er bransjeglidninger som man utsettes for. Man står også oppe i konkurransesituasjonen i dilemma innimot medeierdemokrati eller samvirkeprinsippene rundt medeierstyring og demokrati. Dette dilemmaet her er det vi skal snakke mer om i dag. Så da overlater jeg ordet til Janne Logg, som er daglig leder av Samvirkene, så tar dere gjennom denne dagen med et fantastisk program. Takk skal du ha, Geir Jostein. Som Geir Jostein sa, så har vi jobbet mye med å løfte en eierskapsdebatt, og i fjor var påtroppende statsminister Jonas Gahr Støre her, og han snakket om nasjonalt eierskap for kompetansebygging. Og i dag skal han legge frem regjeringserklæringen, så vi gleder oss til å lese. Men i år er tema en stadig tøffere konkurranse gir vanskelige avveininger. For aksjeselskaper så kan kortsiktig avkastning versus langsiktige investeringer være en avveining. Og for samvirker så kan det være krevende å lede demokratisk styrte medlemsbedrifter, særlig veldig store, når krav til vekst er knallharde. Men på den andre siden, samvirkeeide selskaper trenger selvsagt oppslutning hos sine eiere, og medeierne skal bli hørt, og det er det vi skal snakke om i dag. Vi skal ha tre innledninger. Vi begynner med god eierstyring skaper tillit ved Susanne Munch-Tore og Lisa Holmen, henholdsvis partner og advokat i Arntzen de Besche. Så gir jeg ordet til konsernsjef i Coop, Geir Inge Stokke, og deretter lederen i bilkollektivet, Morten Munch-Olsen, som også sang innledningsvis. Ok, Arntzen de Besche ved Lisa og Susanne. Tusen takk, Janne. Vi er Lisa Holmen, advokat i Arntzen de Besche. Og Susanne Munch-Tore, advokat og partner i Arntzen de Besche. Vi arbeider til daglig med selskapsrett og transaksjoner og rådgivning til selskaper og styrer. Det har skjedd mye på dette området de siste 10 årene. Nå rådgir vi ikke bare på hva som er lovlig eller ikke lovlig, men vi rådgir også på hva som er i henhold til gode styringsprinsipper. Hva er klok rådgivning basert på erfaringer, trender og ikke minst, det vi skal snakke om i dag, anbefalinger
om god eierstyring. Dette er et bakteppe for, det, for dagens tema. En liten advarsel. Vi kommer til å snakke ut fra et juridisk perspektiv. Og da kommer vi til å bruke begreper som kanskje kommer til å provosere noen. Vi bruker begrepet interessekonflikter. Det, kommer, det er ikke meningen at det skal brukes som en akutt problemstilling, hvor vi som advokater blir beskyldt for å skape unødige konflikter. Men poenget er å sette ting litt på spissen, slik at man ser mulige interessemotsetninger og hva det kan lede til. Litt av kjernen i dagens problemstilling. Vi kommer også til å bruke en viss sammenligning mot aksjeselskaper, og det er også for oss å sette ting i perspektiv. Prinsipper for god eierstyring er altså på agendaen internasjonalt og i Norge. Og det har skjedd en stor utvikling de siste 20 årene, vil jeg si. Lovgivningen vil alltid henge etter. Og her kommer anbefalinger inn. De kan endres raskt og være dynamiske og ta opp i seg tidens trend. Vi ser over hele linjen at eierne i foretak har et sterkere ønske om å påvirke den virksomhet de er engasjert i. Den såkalte ESG-trenden er også merkbar for tiden. Den startet med G-en, G for governance, altså virksomhetsstyring på norsk. Og så er det gått mer og mer over på et fokus på S, social, menneskerettigheter, arbeidstagerrettigheter, og E, environment, miljø, klima. Dette er trender dere kjenner igjen i, og forkortelsen tar opp i seg en effektiv beskrivelse av det som egentlig ligger i FNs bærekraftsmål. Et virkemiddel for å påvirke god virksomhetsstyring er åpenhet og rapportering, for derigjennom å påvirke adferd. Det skaper forventninger, og med forventninger så blir det press for adferd i riktig retning. Allmenne prinsipper for god virksomhetsstyring er etablert for en rekke selskaper som grunnlag for tillit. I dag foreligger det i Norge de såkalt NUES-prinsippene for børsnoterte selskaper. Disse er i stor grad anvendbare for andre foretakstyper, og vi ser at en rekke foretak som ikke er børsnoterte rapporterer i henhold til det. Men vi ser også, og en del samvirker gjør det også, men vi ser også at enkelte laver sine egne prinsipper fordi at disse prinsippene ikke er skreddersydd nok. De er formålsrettet mot selskaper der det skjer omsetning av aksjer. Og vi ser for eksempel at staten har lavet sine egne eierstyringsprinsipper. Så det som er problemstillingen litt for oss i dag, det er å se på om det bakteppet av eierstyringsprinsipper som vi allerede har, om de kan være anvendbare for samvirkene, eller om de kanskje trengs noe spissing. Temaet videre for vår innledning og de spørsmålene som vi skal forsøke å besvare er om det er behov for særskilte eierstyringsprinsipper for samvirker. Finnes det iboende interessekonflikter? Og hvordan kan gode eierstyringsprinsipper bidra til å styrke samvirkeforetakenes verdiskapning? Vi skal starte med å si noe helt kort om samvirket som eierform. Geir Jorstein har jo vært litt inn på flere av disse poengene allerede i innledningen. Men samvirkene utgjør en stor del av verdiskapningen i Norge. De er uensartede og brukerstyrte, og de har spilt sentrale roller innenfor viktige sektorer som jordbruk, næringsmiddelindustrien, varehandel og boligbygging.
Vi har også sett ut fra omdømmeundersøkelse fra 2020 at samverkene har et godt omdømme, og flere av de som på topplisten i omdømmestatistikken til Ipsos samverker eller har tidligere vært samverker, altså har samverkebakgrunn. Sånn som samverket er bygd opp, så muliggjør man for langsiktig eierskap og verdiskapning. Dette er noe som gjør at utenlandsk oppkjøp blir mer vanskelig, som igjen vil sikre norske og lokale arbeidsplasser. Vi ser også at samverket er mindre utsatt i nedgangstider, fordi de nettopp har et langsiktig eierskap og har kunnet bygge kapital over en lengre tid. Samverket kan også bidra til å sikre særskilte medlemsinteresser, og da herunder samfunnsmessige interesser, og ikke bare et rent driftsoverskudd og avkastning. Så samverkene er derfor også med på å løfte store samfunnsutfordringer, samtidig som man altså kan bygge kapital. Vi mener også at samverkene kanskje kommer til å få en slags fornyet aktualitet i et ESG-perspektiv, hvor samfunnsinteresser kommer til å bli mer og mer viktig. Så basert på dette så ser vi jo at samverkene er en veldig robust eierform. Samvirkeformen skiller seg fra aksjeselskapene på flere punkter som kan skape utfordringer. I et aksjeselskap vil det bakenforliggende formålet nesten alltid være å kort og godt skape overskudd for foretaket og for eierne. Sameiene utgjør et bredt spekter av foretak med ulike formål, og veldig ofte er de blandet. De kan ha et formål som er knyttet til å skape overskudd for medlemmene. Men ofte så er formålene flere og kanskje ikke alltid like tydelig beskrevet. Det kan i tillegg til ulike forventninger om overskudd dreie seg om å styrke medlemsinteressen og gjerne øvrige samfunnsformål. Og der det foreligger flere formål som seg mellom kan være innbyrdes motstridende, så gir sjelden formålsangivelsene eller vedtektene en tydelig angivelse på hvordan disse hensynene skal avveies mot hverandre, eller hvordan de skal realiseres. Der ligger det en liten utfordring. Flat eierstruktur der medlemmenes interesse og stemmerett er lik, med mindre annet regulert i vedtektene, samt indirekte demokrati, kan også skape utfordringer. Viktige beslutninger må forankres bredt, der medlemmenes stemmerett er knyttet til styrken av samhandlingen med samvirke, vil forankring både måtte skje overfor de toneangivende, men man må ikke glemme minoritetene. Sist, men ikke minst, må styret sikre at selskapet er tilstrekkelig kapitalisert. Virkemiddelapparatet er imidlertid mindre fleksibelt enn i et aksjeselskap, der man kan hente inn ekstra kapital, få inn nye eiere eller øke enkelte eieres innflytelse. Og det finnes ikke aksjer som kan overdras. Det gjør at eierformen er stabil. Det er en positiv ting, men det kan også sementere en eiersituasjon og relasjoner, og kanskje også innebygde implisitte interessemotsetninger. Ja. Så disse særtrekkene som Susanne har nevnt hos samverker, det kan medføre noen særlige styringsutfordringer. Vi vil reise noen spørsmål eller problemstillinger som vi skal forsøke å nøste litt opp i den siste delen. Og det er medføre formålet eller medlemsforventningene et spenn mellom foretaket og medlemmenes interesser. Foreligger det kulturbaserte forventninger, for eksempel basert på en historisk kontekst, som ikke er adressert i vedtekter eller i formelle styringsprinsipper? Og hvordan kan man egentlig løse disse mulige interessekonfliktene? Da går vi over på interessekonflikter. Disse iboende i et hvert selskap, det er ikke noe mystisk med det.
Det vil alltid være en balanse og en avveining i forhold til eierne, eiernes innflytelse, selskapets interesse. Eierne vil kanskje ha mest mulig utbytte, selskapet vil bygge opp kapital over tid, styrets og ledelsens interesser som skal representere selskapet, og seg internt. Håndteringen av slike interessekonflikter er litt overordnet, løst i lovgivningen, men ikke fullt ut. Foretaket selv. Selskapsinteressen sikres ved å skape overskudd, vekst, konkurransekraft og verdiskapning i samsvar med den strategi som er lagt, og selvfølgelig selskapets formål. Medlemsinteressen kan knytte seg til andre krav eller forventninger. I tillegg til overskudd så kan det være et gode som skal leveres av foretaket. Og her kan det bli litt komplekst. Det kan være knyttet til en tilgang som sådan, eller til kjøps- eller avsetningspris i samhandling med foretaket. Og der ser vi en situasjon hvor medlemmene også er kontraktsparter. Det kan være en tilleggsdimensjon som kan skape en egen dynamikk. Men formålet kan også innebære en forventning om at foretaket skal bidra til et allment godt formål, gjerne lokalt eller i noen grad knyttet opp mot medlemsinteressen. Her kan det altså oppstå en slags konkurranse mellom foretakets og medlemmenes interesser når det gjelder hvordan kapitalen forvaltes, og strategi. Utgangspunktet er kapitalen tilhører foretaket og skal brukes i tråd med formålet. Avveiningen i tråd med ulike formål vil likevel kunne skje på et baktepp av direkte eller implisitte interessemotsetninger. Andre interessenter kan være ansatte, viktig interesse selvsagt, avtaleparter, kreditorer, det offentlige og generelle samfunnsinteresser knyttet til bærekraft, som jo nå er en viktig trend. Det kan også være iboende interessekonflikter på nivå for de styrende organer, styre og administrasjon, ledelse. Begge har som hovedoppgave å ivareta selskapsinteressen. Det er faktisk deres viktigste rolle. I styrerommet er det foretaksinteressen som gjelder. Den skal ligge til grunn for beslutningene. Men likevel så kan det oppstå interessemotsetninger. Det kan være en interesse mellom styre eller styremedlemmene og foretaksinteressen. Styremedlemmer kan for eksempel ha tilleggsinteresser som representant for en gruppe som har valgt det styremedlemmet, representant for en medlemsgruppe. Det kan ha egne interesser i egenskap av å representere et konkret medlem. Det kan også ha en egen interesse, helt egoistisk, ut fra det å være en representant for selskapet og de goder som det kan medføre. Gå på en fin konferanse og så videre. Det kan også være interessekonflikter knyttet til avlønning og honorarer. Og derfor er det jo også krav i aksjeloven om at en viss type informasjon om dette skal oppgis. Men i NUES-anbefalingen for eksempel, så trekker man det et hakk videre for å gi ytterligere informasjon og for å belyse også, kanskje ikke bare direkte honorarer, men indirekte avlønning. Så kan det oppstå interessekonflikter mellom styret og administrasjonen. Det kan dreie seg om styringsprinsippene, i hvor stor frihet skal administrasjonen ha, når skal styret komme inn og fatte overordnede beslutninger, og hvilken dynamikk er mellom styret og administrasjonen,
Og det jo selvfølgelig viktig at det en god tillit der, men det kan skape en, i hvert fall en dynamikk. Så kan det også selvfølgelig dreie seg da om konkrete avtaleforhold mellom enkeltmennesker i ledelsen, eller lederlønnsprinsipper, og foretaket og styret da. Så kan det være interessemotsetninger mellom styre og administrasjon på den ene side, i egenskap av å forvalte foretaksinteressen og medlemsinteressen. Det var vi inne på i sted, hvordan forvaltet kapitalen, strategi og så videre. Så spørsmålet da er, spørsmålet vårt til dere er, hvordan løses slike interessekonflikter i dag? Er det tilstrekkelig åpenhet og tydelighet med hensyn til de problemstillingene? Er det tilstrekkelig tydelighet med hensyn til hvordan de løses? Hvis vi skal si noe helt kort, så mener vi at gode eierstyringsprinsipper i samverker vil være prinsipper som omfatter generelle retningslinjer knyttet til mulige interessekonflikter i styre- og medlemsmøter, og i valg- og beslutningsprosesser. Det bør være anbefalinger som tydeliggjør foretakets formål, og hvordan dette skal ivaretas i selskapets strategi, og her er Norge da innenfor ESG-områdene. At det er en åpenhet rundt hvordan styret arbeider, og at strategi og målsetninger blir åpne da, gjennom for eksempel en årlig rapportering, og at man har en tilstrekkelig åpenhet rundt konkrete interessekonflikter, samt med avlønning og honorarer. Gode prinsipper trenger ikke være bindende. Man kan for eksempel følge et følg- og forklar-prinsipp. Så hvis vi ser for oss at man har et prinsipp om rapportering av for eksempel bærekraftstrategi, så vil de samvirkende som ikke vil rapportere på det, eller ikke har en slik strategi, de kan da forklare hvorfor de ikke gjør det i årsrapporten. På den måten så vil prinsippene skape forventninger hos medlemmene, samtidig som det ikke er lovpålagt og gir samverken en viss fleksibilitet. Så da er det på en måte det overordnede spørsmålet, hvordan kan eierstyringsprinsipper bidra til styrking av samverkene? Ja, så vår tese er at tydelige prinsipper og god rapportering vil bidra til å skape tillit, og dermed kanskje dempe unødige interessekonflikter. Takk for oss. Flott. Tusen takk til Susanne og Lisa. Og da skal vi få vite litt mer om hvordan samvirkets største medlem, nemlig Coop, jobber med dette dilemmaet i dag. Så velkommen til konsernsjef i Coop, Geir Inge Stokke. Stokke er navnet mitt. Jeg skal si litt om Coop og hvordan vi er organisert. Og Coop er jo eid av 1,9 millioner medlemmer. Og de 1,9 millioner medlemmer, de eier da 63 samvirkelag. Og totalt i Coop i Norge, da, for å prate om hele Coop, så er vi rundt 28 000 ansatte. Har en rundt 1200 butikker og en omsetning da på rundt 60 milliarder. Så vi er da det tiende største selskapet i Norge. Og så er det viktig å si det at de 1,9 millioner medlemmer, de eier jo 63 samvirkelag, og de 63 samvirkelagene har igjen tenkt at det her er en del ting vi kan gjøre felles, så de har da opprettet Coop Norge, og Coop Norge er jo da den organisasjonen som gjør en del fellestjenester på vegne av de 63 samvirkelagene. Kommer litt tilbake igjen til det. Og det kan være ting som logistikktjenester, det kan være kjededrift, det kan være markedsføring, og så videre. Og så eier da Coop Norge igjen en del annen industri. Vi har en del egen industri. Det har vi hatt i mange år. Historien bak, det var en eller annen gang i tida hvor vi faktisk, de private kjøpmennene ikke ønsket, eller private bedriftene ønsket å selge til Coop, så vi måtte opprette egen industri. Det er litt annerledes i dag, men i dag er det for å sikre konkurransekraft og sikre at vi har gode produkter til gode priser ute i våre butikker. Og vi har også noen eiendomsselskaper, og jeg skal ikke si så mye om det. Vi er i en tøff bransje, dagligvarebransjen. Vi har litt i underkant av 30% markedsandel. Dagligvarebransjen er jo noe alle mener om, og vi har forskjellige formater inn her for å treffe kundene.
For oss det viktig å treffe kundene overalt hvor de bor. Sånn at vi har jo store butikker som har faghandel og dagligvarer, sånn som Ops, men vi også da nærbutikker som Coop Marked, Prix og Matkroken, som der folk bor da i nabolaget. Vi også den største aktøren i byggbransjen, som selger veldig mye produkter til da private forbrukere. Vi selger ikke til byggeplasser eller den type ting, men til private forbrukere så selger vi. Og vi da garantert den billigste aktøren på det markedet der. Si litt grann videre om de forrige innlegg, som jeg synes var veldig spennende. Vi lever midt oppe i dette som en del av vår verden, og dette gullet vårt. Og det klart at vi skal tjene penger, men vi skal gjøre det for medlemmene våre. Og da vi også avhengig av å gjøre det i de forskjellige ledd i organisasjonen. Kommer også litt grann tilbake til det. Så det midt inne i dette spenningsnivået det, og det flere parametre vi skal jobbe med. Og derfor tenkte jeg skulle bevege oss litt inn i strategiprosessen, hvordan vi har jobbet i forhold til den. Da. Og da ligger jo de prinsippene, samvirkeprinsippene, ligger med oss, og de har vi med oss hele tiden. Og tanken helt lik i dag som det var den gangen når Coop ble etablert her. Og bare for å ta veldig kort det, Coop ble jo etablert av en hel haug med arbeidere som jobbet på noen veverier. Og når de da slåss for å få høyere lønninger, så ble prisen i butikken som også bedriftseierne drev, ble også skrudd opp. Og så til slutt så ble de lei av å bli lurt, enten det var for prisene var høye eller faktisk produktene ble blandet ut. At de fant ut her må vi drive vårt egen butikk. Og så etablerte de da et samvirkebutikk, og så delte de overskuddet der etter hvor mye de handlet. Og samme prinsipp er det i dag også. Og så vi jo da en toledda organisasjon, sånn sett, for det jo da, som jeg sa, de 1,9 millioner medlemmene eier jo samvirkene. Og der det jo da valgkomitee og årsmøte og styre på en helt normal måte. Styrene består av medlemsvalgte i alle styremedlemmene det, i tillegg til ansattrepresentantene. Og så har jo da i tillegg så har jo da de samvirkene, 63 samvirkene, de har jo opprettet Coop Norge, hvor de da stiller med inn i årsmøtet der og velger da det styre som da skal drifte Coop Norge på vegne av de 63 samvirkene. Og så litt tilbake til hva misjonen til Coop? Hvorfor Coop til? Og det for å skape medlemsnytte. Altså enten det samvirkene eller Coop i Norge, så skal vi skape nytte for våre medlemmer. Og det utrolig viktig for oss. Og derfor så har vi jo da også en misjon for at det skal lønne seg å velge Coop. Og det skal lønne seg å velge Coop for medlemmene selvfølgelig, men det skal lønne seg for de ansatte, det skal lønne seg for samfunnet, og det skal lønne seg for våre samarbeidspartnere. Og dette noe vi virkelig jobber med i hele organisasjonen. Og når du da medlemseid, og det kundene våre som eier oss, så det klart at det for oss utrolig viktig å levere gode tjenester til våre kunder, så derfor jobber vi også da med kundeløfter, sånn vi vil at kundene skal oppleve oss. Og det å levere medlemsnytte, det jo mange ting. Det jo da å levere gode butikker der folk bor, og tilgjengelighet på dem. Det godt sortiment, og det selvfølgelig gode priser, og det da en del av overskuddet, altså kjøputbytte også. Men det kan også være andre områder. Vi jo en av de største forbrukere i organisasjonene, så den medlemskraften kan også brukes til andre områder som vi ikke kanskje bruker så kraftig i dag da. Vi har noen klare målsettinger. Vi skal bli større på dagligvare. Vi har en målsetting om 30% markedsandel. Vi har også ambisjoner om å vokse på byggområdet. Og det klart det viktig for oss å ha de mest fornøyde og lojale kundene hele veien. Og så skal vi da ha Norges beste omdømme. Det målsettingen vår. Det tøft. Vi har mange tøffe konkurrenter, ikke minst fra andre samvirkeforetak her. Så i fjor var det tiende, så får vi se hvordan det går i år. Og så det jo da å ha Norges beste eierkonsept her. Det også viktig for oss, og det klart at det, i forhold til omdømme, klima, bærekraft og så videre, våre medlemmer, og når det medlemseid, da det også større forventninger til organisasjonen på det vi skal og må levere på. De felles områdene vi jobber mye med, og jeg tenkte å si litt om kanskje det unike medeieruniverset. For vi sier at det at vi medlemseid, det gullet vårt.
Og hvis en tar dagligvarebransjen, så konkurrentene våre, de familieeid. Sånn at når noen sier at dagligvarebransjen drevet av tre eiere, så sier jeg at nei, det ikke riktig. Det 1.902.000 eiere. For Coop eid av 1,9 millioner. Og det viktig for oss å vite at det skal du... Her kan du handle i din egen butikk, og du eier det som du inne i. Og det ganske forskjellig i forhold til våre konkurrenter. Og så har vi da laget et strategihus som setter dette her sammen, sånn at hele organisasjonen skal være bevisst på det at vi annerledeskjeden, som har fokus på våre eiere, som våre kunder. Og dette har vi med oss hele veien, og så har vi jo da også, for å si litt om strategiprosessen, men vi har jobbet med strategier, så har vi jo da hele tiden tenkt på hva det som skjer i fremtiden, hvordan ser fremtiden ut? Og da drar den det ut kanskje i litt i det ekstreme. Og dette noen av de boksene vi har jobbet med. Det det ene No Planet B, det liksom et ordentlig sånn bærekraftig alternativ, og det kan du jo dra så langt at faktisk selskapene får skatt i forhold til hvor bærekraftig de og du kan jo dra det så langt også at kundene og vanlige forbrukere i Norge får skatt i forhold til hvor bærekraftig de Og da kan det jo tenke seg at vi skal ha tjenester som sier noe at når du har handlet, at det her kommer opp hvor bærekraftig du eller du kan gjøre de og de tilpassningene i forhold til å bli mer bærekraftig. Og så har vi da en sånn digitalisering, det kan vi si at digitalisering med alt det vi jobber med. Vi ser at digitaliseringen kommer fortere og fortere, men du kan også tenke en sånn ekstrem digitalisering som sier at den dagen vi alle sammen bruker enten det Google eller Alexa eller en Siri eller et eller annet taletjeneste og bruker den for å legge inn våre handlelister og sier at den legger melk til handlelista, legger syltetøy til handlelista og alle blir vant til det og alle bruker det hele veien og alle plutselig bruker kanskje den samme tjenesten, da kan du faktisk tenke deg at det faktisk, om det da Amazon da, som et eksempel, snur seg rundt oss og tenker, nei, nå handler nesten alle hos oss. Vi snur oss rundt, og så hopper vi over alle de tre aktørene som i dagligvarebransjen, og så markedet helt annerledes, og ingen tenker på egentlig hvor varene kommer fra. Og så har vi den siste, resesjon. Det egentlig den tingen som nærmest der vi i dag, på en måte. Og hvorfor sier jeg det? Jo, for vi hadde ikke noe pandemi inni dette av det her. Men faktisk knapphet på varer, problemer og få tak i varer, det kjenner vi på i dag. Og det på flere og flere områder hvor det faktisk store utfordringer med å få tak i varer. Det kan være aluminium, aluminiumsbokser til brus her, aluminiumsfolie, det kan være brødposer som har sett om, det kan være pumpeholdere til såpedispensere, det kan være sykler, det kan være hagemøbler, og så videre, og så videre. Og dette en stor utfordring for oss faktisk å få tak i varer rundt omkring når vi handler i verden. Og vi har da ikke den samme gode servicen og servicegraden som vi ønsker i våre butikker. Så merker vi. Og så har vi denne her bruker vi som kaller det litt sånn skremselspropaganda internt. Dette da sabeltanntiger, det kraftigste og råeste dyret som var på planeten. Og hvor den i dag? Den borte. En av dem var kraftigste og råeste og sterkest. Men det jo kanskje fordi den ikke var smartest og var den raskeste til å snu seg. Så det jo vårt bilde når vi jobber i dagligvarebransjen, så må vi passe på at vi ikke sabeltanntigeren, og så må vi finne ut hvordan vi tar rotta på den. Og det klart at krisen har også gitt oss muligheter. Vi jo på en unik gren sånn businessmessig. Dagligvare har gått som en kule og bygget godt som en kule. Og så har vi lært mye på hvordan vi skal håndtere nye situasjoner og så videre, men vi synes jo veldig medfølelse for andre bransjer som har hatt det ekstremt tøft, da, reiselivsbransjen som et eksempel. Men det ikke den problemstillingen vi har hatt i forhold til det vi har. Så Coop har store ambisjoner fremover, og vi skal fortsette å vokse, og vi skal sørge for at Coop blir annerledeskjeden som folk virkelig føler at de eier. Så gjør vi jo en del ting da, i forhold til det. Vi jobber med medlemsmodellen vår. Vi har hatt et medlemskort som har vært nesten litt som familiekort. Familien har bestilt ett og to og tre kort, og så har de delt ut etter familiemedlem og brukt det. Men i forhold til å kunne kommunisere en til en med kunden, vite hva kunden ønsker,
Og i forhold til GDPR og lovgivningen så er vi helt avhengig av å snu modellen sånn at hver og en har sitt kort og eier sine data på en god og riktig måte. Vi har også Coop-valget. Vi er medlemsvalgt. Vi ønsker at våre medlemmer og medarbeidere skal engasjere seg og kjørt kampanjer på det for å få mange nye tillitsvalgte som vi ønsker inn i våre styrende organer. Og jeg tror vi hadde i år over 2600 stykken som meldte seg og sa at vi har lyst til å være medlemsvalgt i Coop. Og så må jo valgkomiteen gjøre et valg der, og så blir det jo valg i årsmøtene, og så får vi nye gode kandidater inn til oss. Og dette er en fin måte når vi nå har samlet da, at alle samviklagene gjennomfører valget i sin samviklag på en lik linje, så kan vi også markedsføre på en annen måte enn vi har gjort det før. Andre ting som vi jobber med, det er jo å gjøre enkelt for kunden. Coop Pay, verdens enkleste måte å betale på. Når du bruker Coop-appen, da, så kan du bare scanne en QR-kode, og så er det bare å titte inn i telefonen, og så har du betalt varen. Fantastisk god løsning, og se hvor mange som bruker den. Den har vokst i 90 uker på rad, har den vokst hele veien, den løsningen. Og så har vi en stor konferanse en gang i året. Det vil si at nå hadde vi ikke i fjor på grunn av covid, men i år så har vi tenkt å gjennomføre det igjen for å bygge stolthet og for å utfordre oss på å tenke fremover hele veien. Vi har også et medlemspanel hvor våre medlemmer kan melde seg inn, og vi kjører analyser eller kjører spørreundersøkelser i, og det kan vi også da se i forhold til hva folk har handlet, og så får vi gode tall sånn at vi kan levere enda bedre medlemsnytte til våre eiere. Med i forhold til hvilken produkter de skal ønske butikkene, hvordan ting og tang skal bygges opp da, på en god måte. Og så har vi litt sånn siditt, det er en sånn liten sånn mini-spørreundersøkelse som vi kjører i appen av og til. Og det kan være alt fra hvordan logo vi skal ha på noen produkter, hva noen produkter skal hete, safta vår fri. Det er jo et resultat av spørreundersøkelse. Og så ser vi på Team Coop-syklistene. Så drakta der er da bestemt gjennom siditt her. Og så er det jo da viktig for oss å ha utrolig tett dialog med våre medlemmer og eiere. Og jeg vil påstå at vi har Norges beste kundesenter, enormt flinke gjeng, og vi svarer på enormt mye rare spørsmål, og også spørsmål rundt medlemskap og hvordan vi eier og hvordan vi kan påvirke og hvordan vi kan mene ting rundt dette her. Og det som er viktig for oss fremover, det er jo å bygge denne tette relasjonen inn mot medeierne våre. Virkelig føle at de eier Coop. Virkelig føle at dette er min butikk. Jeg er med og påvirker. Jeg kan være med og bestemme og skape mange nye kundefordeler. Litt avslutningsvis så tenkte jeg at jeg skulle vise en film. Vi ønsker jo at våre kunder skal ha tilgang til våre butikker døgnet rundt, uansett hvor de er hen. Så da må vi også passe på at vi kan gjøre dette på en god måte her. Og jeg skal vise da en film fra Ekstra opp i Bogstadveien. Se på denne.
Bogstadveien. Vi har også tilsvarende butikker i nærbutikker, for det enda mer spennende å passe på at det der siste skansebutikken lengst mulig. Og det å klare da å holde en butikk lengst mulig åpent, det ganske krevende, for det dyrt, og du klarer ikke å ha dobbelskift, sånn at du må liksom ha åpent fra 8 til 4, og så kommer, det mange som pendler, så da butikken stengt når du kommer hjem, og da ønsker vi å ha denne type butikker også, sånn at du kan faktisk handle i din butikk når du kommer hjem da. Vi har også en helt uten bemanning, en pilot sammen med Obos ut på Fornebu, som en container står der, hvor du bruker samme teknologien hele veien. Og så er vi jo da opptatt av å få nye, sånn avslutningsnær, nye medlemmer. Jeg vet ikke om det var en sånn intern markedsføring i denne filmen, men det var en Coop-ansatt som var her. Og hvis dere har merket det, han brukte singelkurven. Jeg vet ikke om det var klar og kraftig markedsføring av seg selv. Men hvis dere handler på ekstrabutikkene, så kan dere bruke singelkurven, og det er klart signal om at butikken kan også være en god møteplass for å få mye eiere. Da. Så med det så sier jeg takk for meg. Tusen takk skal du ha. Da det 10 minutters pause for å hente seg en kaffe, og så vi tilbake om nøyaktig 10 minutter. Takk skal du ha. Og da skal vi få høre hvordan Bilkollektivet jobber med medlemsdemokrati og vekst. Bilkollektivet er selvsagt også medlem i samvirkene, så da gir jeg ordet til daglig leder Morten Munch-Olsen. Takk for det. Navnet er altså Morten Munch-Olsen, og jeg har vært daglig leder i Bilkollektivet siden 2018, i 3,5 år nå. Før det så var jeg i ledergruppa i et stort amerikansk konsern. Det var litt sånn som å gå fra amerikansk blodkapitalisme til norsk miljøidealisme. Og jeg har også en del år før det som konsulent i mange forskjellige virksomheter. Aldri vært i samvirke før jeg ble ansatt i Bilkollektivet. Og nå har dere jo allerede sett litt hva vi gjør med den musikkvideoen som var innledningsvis, og med de ansatte i Bilkollektivet. Vi kaller oss Bandkollektivet, har også en del andre videoer for de som vil se på det. Det var ikke andre som var så egnet for temaet her sånn, men det kan være verdt å sjekke ut. Det vi skal se på nå, det er jo hvordan vi som et relativt lite medlemssamvirke likevel får utfordringer knyttet til det med vekst, og det å ivareta et medlemsdemokrati og medlemmer som kjenner seg igjen i det. Så da vil jeg først gå til formålet vårt. Og formålet vårt, det er å tilby smart, miljøvennlig og non-profit deling av kjøretøy som fullt ut erstatter medlemmenes behov for privatbil. Og det skal vi gjennom det så skal vi bidra til et grønnere by og et bedre miljø med færre biler og mindre unødvendig kjøring. Og det er et veldig viktig formål for oss av to grunner, så jeg vil trekke frem det. Det ene er at som man ser av første delen av formålet, så er verdiskapningen vår, det er knyttet til den nytte som medlemmet eller eieren har av produktet eller tjenesten i seg selv. Og det gjør jo noe med hvordan selskapet drives og hvordan vi som jobber der styrer selskapet. Og som også Angen de Besche var inne på, så er det kanskje et av de største forskjellene fra et AS. For i hvert fall min erfaring er at selv om AS også driver selvfølgelig verdiskapning i form av gode produkter og tjenester, så kommer det alltid et eller annet tidspunkt en skvis mellom behovet for profitt og behovet til kundene og til tjenesten. Spesielt hvis det er kortsiktig profittkrav involvert i tillegg. Og det er jo kanskje det jeg opplever som den største styrken ved et samvirke, og som også gjør det veldig gøy å jobbe med, fordi man genuint forsøker å levere et best mulig produkt uten noen baktanker eller noe annet. I tillegg så er det den andre delen, og det er at vi skal ha en effekt for byen og miljøet. Og det sier jo noe om at vi må ha størrelse. Fordi at hvis vi er 10 medlemmer og deler en bil, så sier det seg selv at det betyr jo ingenting for samfunnet i det hele tatt. Nå er vi 16 000 medlemmer, og vi har 700 biler. Det gir en effekt, men den er fortsatt for liten. Så i mitt hode så er det først når vi er oppe i 100 000 medlemmer at vi virkelig kan si at dette betyr noe for miljøet, dette betyr noe for byen, og dette er viktig for samfunnet at vi driver med det vi driver.
Og så ligger det en liten sånn bonus i dette formålet også. Det at vi kan differensiere oss mot konkurrentene våre ved å være de eneste i bilbransjen som helt genuint kan stå rett i ryggen og si at vi vil ha færre biler og mindre kjøring. Og det det spesielt da, i denne bransjen. Så bare noen raske fakta om hvem og hvor vi i verden så langt. Vi har 72, eller hadde i fjor 72 millioner i omsetning og et beskjedent overskudd på 800 000. 16 000 pluss medlemmer, jeg tror nesten vi bikket 17 000 nå, det går fort oppover. Og vi har 700 biler på 160 steder i Oslo, og noen 10 biler i Stavanger på 10 steder. Unnskyld, 20 biler i Stavanger på 10 steder. Vi 11 ansatte, og liten fun fact, så det akkurat like mange som da jeg startet. Så de stakkerne som der, de jobber nå 10 ganger så hardt som de gjorde før. Minst. Og så det sånn at i den bransjen som vi driver, så skjer det veldig mye. Og det ene at det store muligheter. Vi har dette med at det større miljøbevissthet i befolkningen. Vi har bærekraftsmål og IPC og klimaendringer. Vi har også mye som skjer på lokalt nivå med tilrettelegging for bildeling i byrådet og kommunen i Oslo. Og fjerning av sykkelfelter, det blir vanskeligere å parkere, og det blir mer opplagt logisk og til og med mer lettvint å bruke bildeling enn det å bruke privatbil. Og så det også sånn at de fleste i publikum, de vant med å kjøpe og abonnere på tjenester og bruke mobilen til å igangsette tjenester som vi også så i Coop-eksempelet her. Sånn. Og summen av det for oss, det at vi i et marked med økt konkurranse. Før så var det privatbilen som var vår fiende, og det var vår eneste konkurrent. Nå det i tillegg mange aktører, og det mange forskjellige modeller. Man har peer-to-peer, hvor du kan leie ut din egen privatbil. Du har fri flyt, som NSB eller Vy driver med, hvor du kan hente og plukke opp og levere bilen hvor som helst. Du har stasjonsbasert, som vi driver med. Du har leiebil, du har bilabonnement, og du har leasing. Og det mange, mange alternativer til å eie en bil. Det som felles for alle andre konkurrenter, at det kommersielle aktører som kjøper seg inn i markedet nå, ved å dytte ut masse biler, og de har rike onkler, og de går med store tap. Og formålet det jo å få flere biler ut på veien og finne andre og nye salgskanaler for biler i et marked hvor det synker. Så sånn sett så skiller vi oss på det. Men de gjør også en annen ting, at de utfordrer oss på teknologi, brukeropplevelse og tilgjengelighet når de kommer inn med disse kreftene som de har og som vi kanskje ikke har så mye krefter bak. Og så det andre ting som skjer også. Vi har fått disse. Det vel ikke like mange nå som på dette bildet, men det at sparkesyklene kom, el-sparkesyklene, det endret, i hvert fall for vår del, hvordan brukerne forventet at tjenesten skulle funke. For disse kom i full fart og var utrolig enkle og sømløse og flotte og gode å bruke, og det var jo det man forventet av bilkollektivet også. Så for oss så har det blitt en voldsom endringstakt i de 3 årene jeg har drevet. Da jeg startet, så var det fremdeles sånn i 2018 at man måtte fylle ut med penn og papir i bilen hvor langt man hadde kjørt og hvilket medlemsnummer man hadde. Så fikk vi heldigitalisert det i 2019. Du måtte fremdeles åpne bilen med et kort, et smartkort. Men alt bestilling var på web i hvert fall. I 2020 så lagde vi vår første app som var knyttet inn mot dette systemet. Og i 2021, så vi nå først i år, i februar i år, så var alt i appen hvor du kunne åpne og lukke bilen, bukke, du kan styre medlemssiden din, absolutt alle funksjoner, det betaling med hjelp av kreditkort, og det innmelding ved BankID. Så da vi heldigitalisert og har en god flyt rundt det. Men det har vært en ganske brutal reise, fordi at vi lå litt etter, og nå ligger vi helt oppe i tet, og det går jo ikke helt smertefritt. I tillegg så har vi endret på image og bilpark fra å være en sånn tjeneste for de som går innerst i helsekosten og kanskje ikke skryter så veldig av det heller, så vi nå en tjeneste for mange, og du skal være stolt av å kjøre bilkollektivet.
Det skal ikke være sånn at det et stempel på at du en særing eller en raring eller har dårlig økonomi eller hva det Så fra å ha litt sånn gamle utslitte biler av laveste standard, så det nå Tesla Model 3. Det Toyotas av nest høyeste utstyrsleveranse. Og det Jaguar I-Pace, og det er hele rangen av gode, brukervennlige biler som miljøvennlige og trygge. Og det viktig. Men den endringstakten, det jo gøy, og de fleste opplever at det positivt, men ikke alle. Det ikke bare uproblematisk. Så vi bare ser på tallene et lite øyeblikk. Kurvene her starter omtrent da jeg startet for 3 år siden. Da var det omtrent 100 medlemmer inn hver måned, og så var det omtrent 100 medlemmer ut også. Og da blir jo vekstkurven litt flat. Den raten på hvor mange som melder seg ut, den ganske stabil. Det ligger fortsatt rundt 100. Mens inn så vi oppe i 600 på en god måned nå, og det øker bare. Så dermed så stiger jo medlemstallet veldig, veldig fort. Og hva skjer da? Da har vi kraftig vekst, og vi prøver å ivareta medlemsdemokrati. Og vi får jo noe henvendelser. At det da gamle medlemmer som ikke kjenner seg igjen i det kollektivet som de har vært medlem i og identifiserer seg med. De synes det blitt en kommersiell tjeneste. De føler seg litt fremmedgjort, og de føler at de ikke har medvirkning, at det skjer masse endringer som de ikke med på å påvirke. Og det en del som ikke liker apper og automatiske tjenester. Og man kan jo fnise og le litt av det, men jeg skjønner jo at den gangen du kunne ringe inn til kontoret, Hege tok telefonen og hun fant en bil til deg, det var veldig greit. Og sto du fast et sted, så ringte du igjen, og så var det Arne som svarte, og han kom gjerne ut og hjalp deg. Det klart at det jo ganske luksus, men det blir vanskelig å gjøre i stor skala hvis ikke man har en vanvittig betalingsvillighet for det, og det har man jo ikke. Men så spørsmålet, de som mener dette, de representative? Og i så fall, hvem det de representerer? De viktige? Det medlemsmassen de representerer? Det de som skal bli medlemmer? Som jeg var inne på, så krever jo vårt formål at vi må ha mye større vekst og mye større volym enn det vi har. Det gitt at disse som ikke kjenner seg igjen i organisasjonen nå, eller til og med de 16.000 som der totalt sett, det gitt at de har de samme verdiene og de samme inngangsportene til bildeling som de neste 100.000? Det jeg veldig usikker på, det jo ganske viktig da. Så hva dette medlemsdemokratiet, og hvem det for? Det de 40 medlemmene som stiller på årsmøte? Det de 8 som tok seg bryet til å stille inn forslag til årsmøte? Hvorav omtrent alle 8 foreslår at de skal ha bil nærmere seg, og at den skal ha tilhengerfeste og takstativ. Eller det skal være minibuss, det får vi også hvert år. Eller det de 7 medlemmene som sitter i styret? Og formelt sett så det jo kanskje det. Her det bildet av styret vårt, en flott gjeng. Men hva med de 16.000 medlemmene som egentlig bare vil ha bil når de trenger? Hva med de 100.000 som ikke medlemmer nå? Kan styret representere de? Og det var jo også Ansjen inne på tidligere, at styret skal jo egentlig ikke representere brukerne. De ikke satt sammen på en måte som gjør at de representerer de ulike segmentene. De representerer selskapet, og de bringer sin kompetanse inn for å styre selskapet på best mulig måte. Så da det jo litt sånn vanskelig å skjønne hva det egentlig skal være for noe da. Og hvordan det hos oss, det at vi har årsmøte som for alle medlemmer, og som vedtar dette formålet som viktig for oss. De velger også styre. Og så har vi styre som beslutter strategien for å oppnå formålet, og føre kontroll med det vi i administrasjonen driver med, at det på riktig kurs. Og så det da til slutt oss i administrasjonen som utfører den strategien og holder orden på den daglige driften. Og da det jo styret som har mest makt. Men styret jo ikke valgt i en åpen demokratisk prosess. De valgt i en veldig grundig prosess
Men det ikke sånn at det x antall medlemmer som stiller til valg og reklamerer for jeg vil ta bilkollektiv i den retningen, jeg vil ta det i den retningen. Det en valgkomité som intervjuer og velger ut medlemmer til styret. Og neste spørsmål der, som vi allerede har sagt, hvem det de egentlig representerer? Og det kan det bli litt interessekonflikt rundt. Noen ganger så representerer de seg selv og sin egen lommebok. Det veldig fort gjort, fordi at man bruker selv. Andre ganger så representerer de en gruppe, og tredje gangen så representerer de hele selskapet. Og nå vårt styre veldig godt, men dette en reell problemstilling som man vil kjenne seg igjen i når man sitter i et sånt styre, tror jeg. Så har vi andre former for medvirkning, og det jo alt fra strukturerte og representative brukerundersøkelser, for ikke å si markedsundersøkelser, i og med at vi har nevnt disse 100 000 som ikke medlem enda, men skal bli det ganske fort. Vi har alle disse reviewene vi får hele tiden i App Store, i Google Play, på Google, på Facebook, alt sånne ting. Og vi har tilbakemeldinger hver gang du avslutter en tur om hvordan den turen opplevdes. Dette ting som vi styrer etter i det daglige. Og så har man mer kvalitative ting, eller ustrukturert, fokusgrupper, intervjuer, og vi har en god del selvfølgelig ustrukturert feedback fra medlemmer som roper ut om det ene og det andre. Så det blir litt sånn, vi har formålet som årsmøtet tar, strategien er styret, men i det daglige så det jo først og fremst brukeropplevelsene innenfor den strategien vi har som vi navigerer etter. Og der spørsmålet, det godt nok? Var det godt nok før? Det godt nok nå? Det godt nok når vi vokser enda mer? Og det har jeg egentlig ikke noe svar på. Vi har tatt sikte på at det skal vi finne ut i den neste strategiperioden vår. Og det jo litt artig at Coop og mange andre som baler med akkurat det samme problemstillingen, hvordan skal man sikre dette medlemsdemokratiet? Det som jeg tror viktig, det at vi beholder den identiteten vi har, og de verdiene som non-profit og ekte miljøengasjert tjeneste. At ikke det bare stafasje når vi pynter oss med, men det faktisk det vi driver med. Og at vi da fortsetter å jobbe tett på verdiskapningen for medlemmene, men også profesjonelt og økonomisk bærekraftig. Og det jo da den balansekunsten som man som administrasjon og daglig leder står i. Og så skal vi bruke mange virkemidler for å få det til å gå opp, og for å få den rette kursen fremover. Så takk for det. Tusen takk skal du ha. Nå har vi fått belyst viktige dilemmaer i samvirkebedriftene, og det klart samvirkebedriftene har jo 2,8 millioner medlemmer og en viktig garantist for den norske modellen, så dette her var veldig spennende, og vi sier takk for at du hørte på. Hør gjerne på Polypod hvis du vil lure på hva toppolitikerne og topplederne i samvirkene mener om eierskap. Takk for i dag.